La meg begynne med å si at jeg er ikke vaksinemotstander. Men jeg var fra første stund meget skeptisk til mRNA-vaksinene. Og jeg kunne ikke på basis av den kunnskapen jeg sitter inne med innen generell biologi, immunologi og biokjemi og det hele, se at det hadde mulighet for å utvikle flokkimmunitet. Jeg bare skyter inn da at i min karriere har jeg altså vært førstelektor i cellebiologi, professor i mikrobiologi, professor i biokjemi og direktør for store nasjonale institutter, så jeg har en viss sånn bakgrunn her. Det var introduksjon. I natt, for de som er oppe om nettene, så, og ser på CBS News, i natt kom den der. If you are, hva det står, waiting for herd immunity for COVID-19, it's time to move on. As scientists learn more about the virus, they say herd immunity won't work. Det der er en sannhet med modifikasjoner. Rent teoretisk kunne ikke denne gi herd immunity. Det skal jeg da gå inn på nå og forklare hvor, og nærmest stille spørsmål. Hvorfor alle de ekspertene som uttaler seg, også for platforming, som det heter, hvorfor har de, er det kunnskapsløshet at de mente at de gjorde begge deler, eller hva er det for noe? Ok, jeg må repetere litt av det som Elvevold var inne på. mRNA-vaksiner er egentlig ingen vaksiner, det er injeksjoner av mRNA. Og så tar kroppen selv og oversetter mRNA til proteinet du ønsker. I dette tilfellet til piggproteinet. Den teknologien er egentlig banebrytende for andre anvendelser, for eksempel for personer som har genfeil. For der kan du injisere mRNA for det genet som mangler, og så får du en normal biokjemisk funksjon. Her injiserer du et mRNA som koder for et protein som ikke hører hjemme i kroppen din, som hører hjemme i viruset. Det som gjorde meg veldig skeptisk var at dette piggproteinet, det binder seg til denne reseptoren som heter, eller dette enzymet som heter angiotensin converting enzyme. Det er et enzym som bidrar til å regulere nivået av hormonet angiotensin i kroppen. Går nivået av angiotensin opp, så er resultatet multi-organ failure. Dette vet fysiologer, fordi at de som har drevet med fysiologiske eksperimenter for å utløse hjerteproblemer og multi-organ failure, de injiserer da angiotensin for å få opp det nivået. Hvordan visste en på forhånd om dette piggproteinet i det du får det laget i kroppen ikke interfererer med angiotensinnivået, som er helt avgjørende for at vi skal fungere optimalt. For at du ikke skal bli... Dette er nøyregulert. Men det er egentlig en avsporing som kommentar til Elvevolds innlegg. Men det andre er at når du injiserer mRNA rett i kroppen, den går forbi alle overflatevevene. Og sånn ser overflateveven ut. Det er mange ikke klar over. De snakker bare om antistoff og blod. 70% av alle immuncellene som finnes i kroppen vår, finnes ikke inne i kroppen. De finnes i epitelen i tarmen. Og det er jo helt naturlig. Det er jo der vi skal verne oss. Det er overflatene som skal verne oss mot infeksjon. Sånn ser overflatene ut i førstelinjeforsvar i øvre luftveier. Og her er det et helt sett av celler og prosesser som er med og stenger intrudere ute. Jeg har trukket ut to ting her.
IgA det er et antistoff som skilles ut av kroppen, og som bidrar til å hindre at virus og bakterier, hva pokker det skal være, ikke har sjanse til å komme inn. I tillegg er det stoffer her, de blir utskilt stoffer som er antivirale, hemmer virus og antibakterielle. Alle disse stoffene lages i dette vevet her, men sprøyten går rett forbi det. Men hele tankegangen går ut på at du skal klare å få liv i det der systemet der også, selv om du sprøyter noe pokker i valt inn i kroppen. Det går ikke an. Det er... Derfor så sier jeg at mRNA-vaksinen aktiverer i liten grad førstelinjeforsvaret. Det er immunologisk basiskunnskap. Det får ikke til lite noe antistoff skilles riktig nok ut, men det er bare noe som diffunderer, altså går ikke ved aktiv sekresjon, men det går ut gjennom slimhinnen og kommer ut i overflatene. Men du får naturligvis masse antistoff inni kroppen, for det er der du injiserer. Så det er IgG, men det er det de fokuserer på. Det er IgG, antistoff i serum, som er hovedsaken. Da kan du spørre, hva viser eksperimentelle studier? Jeg har bare tatt opp, jeg så nå sist, det er jo tusenvis av artikler i siste tiden, så jeg tok og valgte ut bare noen få fra den aller siste tiden. Her er det en artikkel om hva vaksinene gjør. Mye antistoff i serum, lite antistoff i spytt, og det stopper ikke virus ved inngangsporten. Når det ikke stopper et virus ved inngangsporten, så er det fullstendig meningsløst å tenke seg at du skal klare å opparbeide flokkimmunitet. Det forutsetter at viruset blir stoppet. Eller at du, den som er vaksinert, ikke sprer smitte. Og en annen her, i motsetning til mRNA-vaksinen, gir normal smitte langvarig IgA mot covid-19. Ingen signifikant reduksjon etter 22 uker. Hva er det vi har hørt på NRK og lest i aviser? Det er at vaksinen er bedre enn naturlig smitte. Det er fullstendig umulig at det kan være sånn. Jeg kommer tilbake til å forklare hvorfor det er umulig. Også naturlig smitte. Det ble sagt av våre myndigheter at vaksine er bedre enn naturlig smitte. Hvis det er noen som tviler på det jeg sier, så kan de gå tilbake inn i arkiven og høre etter hva våre eksperter som har adgang til media sa i sin tid. Det er helt umulig. Naturlig smitte, der kommer viruset inn gjennom disse første veiene. Det blir spist i stykker, og det kommer ut minst 10 forskjellige antigener, som gir 10 forskjellige antistoffer inn i kroppen, pluss antistoffer i overflatene. Og her har du en vaksine som gir bare ett eneste antistoff, og det blir værende inn i kroppen. Det er som en kollega av meg i infeksjonsmedisin sa, det å stoppe med ett enkelt antistoff, det som prøver å stoppe en innbruddstyv ved å kutte av han en finger. Han klarer med de øvrige å komme seg inn. Så det hjelper ikke. Men ok. Hvis denne vaksinen hadde vært kunnet aktivere det mukosale immunsystemet, så vil en kunne oppnå det. Og det er metoder å gjøre det på, ikke bare ved å tilføre vaksinen i overflaten, men å kombinere injeksjonsvaksiner med noe som aktiverer det medfødte immunsystemet, den naturlige immuniteten i kroppens overflate.
Det er den eneste måten å stoppe inntrengeren på, ved inngangsdøren. Jeg synes det var, som du ser, så er flest av mine artikler, de er fra 22 og her i mai, fra Lancet, når de skriver at immuniteten i slimhinnen er inngangsport for viruset, har vært neglisjert. Og ikke bare most neglected aspect. Jeg hørte et foredrag for 14 dager siden på Forskningsparken. Forskningsparken i Troms om vaksinering mot korona. Det ble ikke nevnt ett eneste ord om medfødt immunitet. Ikke ett ord, bare antistoff i serum. Så det... Da må du enten utvikle nesesprayvaksiner, eller ha noe som du kombinerer med injeksjonsvaksine for å få mukosal immunitet. Og jeg tok den fra Yale University. If you want to contain the spread of the virus, the only way to do that is through mucosal immunity. Jeg ble bedt om å gi en sånn kanskje en introduksjon for meg, så at ikke noen tror at jeg er en sånn bias som ikke har vært borte i dette her før. Jeg hadde hovedansvaret for utviklingen av den mest suksessfulle vaksiner i Norges historie, nemlig fiskevaksinene. Hva da, Mikkel? Fiskevaksinene! For det var en stor suksess. Men jeg arbeidet i mange år med å utvikle komponenter som kunne heve terskelen mot alle tenkelige infeksjoner, og samtidig øke motstand mot spesifikke sykdommer. Og i forbindelse med influensavaksine, legg merke til årstallet her. Det ble så banebrytende for 21 år siden, at vi fikk utstedt patent på mukosal immunisering mot influensavaksin. Det var ikke mulig å få dette gjennom, og noen til fatte interesse for disse banebrytende greier, som jeg nå leser om i Science and Nature, det er Change of Paradigm. Det er ikke bare forskningsrådet jeg vil gi skylden her. Det var også det at det var noen som hadde laget en mukosal nesespray-vaksine med en adjuvant av den komposisjonen som du nevnte i stad. Og han fikk sånn paralyse i trynet av sveiser. Slik at da skyldte de på nesespray-vaksinen. Og ikke på det at han fikk inn et toksin fra en bestemt bakterie som ble brukt som denne her emulgatoren, som er adjuvanten. Det satte dette mange år tilbake, og det var kanskje noe av det beste som har skjedd for injeksjonsvaksinelobbyen. For da kunne de ha full kontroll. Nesesprayvaksinen ville passe for Afrika og så videre. Det er oral vaksinering, like bra. Så hvorfor holde på med den sprøyten da? Så til og med man har 80 grader fryser og får det til. Det er satset milliardbeløp på ett eneste kort. Nemlig injeksjon av mRNA og serumantistoff. Ikke bare det at det er satset penger, men det er offentlige skattekroner i milliardbeløp, til og med fra Norge, som er brukt og gitt til verdens mest pengesterke firmaer, som har tjent sinnssyke beløp de siste 2 årene til det. Hvorfor i himmelens navn har da de delene som burde ha fått prioritet, nemlig mukosal immunitet, sekretorisk IgA, blitt totalt neglisjert? Medfødt immunitet, det systemet som holder oss friske i det daglige, det har ikke blitt nevnt eller ignorert.
mikrobiomet som alle snakker om, som mikrobene i tarmen, er med og beskytter oss. Det, de lever vi i symbiose med. Ikke nevnt i det hele tatt. Tenk om det hadde dryppet noen av disse kronene på klokkeren her. Jeg kan si at det, for de som prøver seg på de feltene der for å få hjelp til finansiering, good luck. For å illustrere hvor opptatt den er av at antistoffene er det som gjelder, så ser du denne her som kom i også nå. Kids show mysteriously low levels of COVID antibodies. Hva er mysteriøst? Hva er det som er mystisk med det? For i det ungene starter, så har de ikke evne til å lage antistoff. De antistoffene de har til å begynne med, får de fra mor. Og så etter hvert så får de evne til å lage antistoff. Så det som var positivt i den artikken som stod i American Medical Association nå, det var at de sa at de klarer å kvitte seg med viruset selv om de ikke har noe særlig antistoff. Og de sier at det skyldes at de har godt medfødt immunitet. Det feltet som er totalt neglisjert. Men de er likevel closer to a vaccine for young kids. Det kunne jeg godt tenke meg å holde et eget foredrag om hvor corny det er. Men jeg skal la det være. Jeg skal ikke falle for fristelsen. Det jeg kan slå fast ut ifra det som har vært gjort nå, det er at dette vaksinen ikke hindrer smittespredning, eller i liten grad. Det var som forventet. Det beskytter kanskje mot alvorlig sykdom. Og hva er logikken bak oppfriskningsdoser? Jeg har hatt store problemer med å forstå rapportene som kommer ut fra Folkehelseinstituttet hver uke. Fordi at det som står i tabellene samsvarer ikke alltid med det som står i teksten. Her har vi ett eksempel. Fordi at i samme rapporten som dette står, så står det at de på det sterkeste anbefaler å fortsette med vaksinering og ta oppfriskningsdoser. Ser en på dette her, så er det 9-10% av de døde uvaksinerte, grunnvaksinerte, 90-1%, vaksinasjonsgrad 90-50%. Hvis en eller to i de to gruppene er feit og derfor har lett offer for sykdom, så endrer bildet seg totalt. Det er i hvert fall ikke slik at den gangen jeg holdt på med å lage vaksiner til fisk i norsk fiskeoppdrett, at jeg har kommet til fiskeoppdretteren og sagt, hør her, jeg har en vaksine som virker sånn som dette her. Så vil de si, go home. Men det er godt her også fra 2022. Oppfriskningsdoser kan ikke få slutt på covid-pandemien. Det gir seg selv. Da stiller jeg spørsmålet, hvorfor ikke større vekt på medfødt immunitet? Det som beskytter oss. Jeg fikk til, utrolig nok antatt en artikkel i Dagens Medisin, der det står at det kan forlenge pandemien. Jeg har gitt en begrunnelse som norske medisinere har kommet tilbake til meg og sagt det var kjempegodt at du skrev det. Fordi at hvis du vaksinerer og vaksinen virker mot ett virus, vil det selektere et virusvariant som denne vaksinen ikke virker mot, og så har du det gående. Skal du da fortsette sånn hele livet og år ut og år inn? Svaret gir seg selv. Det er totalt faglig sett holder det ikke. Men lønnsomt for noen? Hæ? Men lønnsomt for noen? Jeg er ikke kommet dit. Hva med om det hadde vært en helhjertet innsats for å redusere risikoen for alvorlig covid?
Det hadde ikke vært lønnsomt for de som har tjent. Det er en milliardær i uken, nei, per dag, siden på grunn av disse vaksinene. Vestlig kosthold disponerer for sykdom, livsstilssykdommer, og så videre. Underernærte mikrofager, mangel på D-vitamin. Allerede de første personene som døde av covid i Italia og Spania, de hadde et nivå av D-vitamin i blodet som var helt ned på, ikke, det var nærmest null. De hadde en fullstendig forstyrrelse av tarmmikrobiota med oppvekst av mikrober som vi vet som arbeider på dette feltet, er sykdomsdisponerende. Det er ingen som klarte å plukke dette her opp. Det er klart det var. Du forstår hva jeg mener. Metabolic syndrome, eller sånn, 1922. Pasienter med metabolisk syndrom, altså fedme med høyt blodtrykk, diabetes, har et signifikant høyere dødelighet av covid. Da har jeg et spørsmål litt på forhånd. Er dette en velstands- eller en McDonald's-sykdom? Eller hva er det for noe? Ja. Det var derfor jeg prøvde å få, jeg skrev med veldig grundig research en artikkel som jeg sendte til Aftenposten. Den ble blank avfeid. Jeg stilte spørsmålet, hvorfor er det slik at folk, høyeste dødelighet finner du i land med høyest vaksinasjonsgrad? Og hvorfor dør ikke folk i Afrika? Hvorfor dør ikke de? Hva er det noe vi kan se her? Etter jeg hadde prøvd å vise, jeg hadde til og med, jeg fikk avslag til og med i Nasjonen, som jeg trodde ville være interessert i det. Så jeg sa opp mitt abonnement der. Derimot, Julia Benito, hun tok imot det, trykket det, der siden er det kommet på Steigan også. Men det er jo bare sånne konspirasjonsteoretikere, useriøse, sånne som meg, som skriver og får sine saker trykt på Steigan. Men det er nok kanskje mer troverdig enn Aftenposten. Ok. I Vitenskapsakademiet var det i vår en presentasjon fra øvrigste hold av myndigheter om hvordan tilstanden var, altså om covid-sykdommene, vaksinasjon og greier. Der var både Julie og jeg til sted. Jeg stilte en av de største bussene et spørsmål. Hva kan det komme av at dødeligheten i Afrika er så lav, mens den er så høy i USA og sånn? Svaret fikk sett deg her. Upålitelig registrering og underrapportering. Det andre var at gjennomsnittsalderen i befolkningen var lav. Jeg tenkte da på, hva med japanerne da? Høyeste gjennomsnittsalder i verden. De hadde en dødelighet som ligger nede her. Hva er det en ikke vil vite? Kan vi lære noe av dette her? Hvorfor er de ikke interessert i å lære fundamentalt fag? Hva kommer det av? Ja, 5 minutter på. Ja vel. Det er mange ting en kan lære derfra. Det er eksponering for natur. Vestlig kosthold og livsstil er hovedårsaken til de vestlige livsstilssykdommene som vi vet disponerer på covid. Det er klart det er en forskjell på de karene som sitter øverst der og han som sitter der. Og i sin fortvilelse så sa de Royal Academy of Medicine i 2016, for jeg holdt et foredrag i Vitenskapsakademiet om det, at det eneste de ser vi kan gjøre for å få slutt på disse velstandssykdommene, livsstilssykdommene, det var Africanization of the diet. Det var jo
Når det gjelder mikrobioter som de har, en rikholdig mikrobioter, og som vi taper i den vestlige verden. Det er masse studier gjort, jeg tar bare noen på dette her, som viser at dette her, er denne forstyrret, så øker det risikoen for sykdom. Det er noe mulighet for å gjøre noe med det. Men vi som arbeider med det har jo ikke akkurat vært i første linje med å få støtte fra offentlige myndigheter. Ikke et øre har jeg fått på dette feltet. Her har vi flere slike artikler. Så hopper jeg over til dette med den medfødte immuniteten. Dette som beskytter oss og holder oss friske i det daglige. Hvorfor er en ikke interessert i det? Der har en sett at de som får alvorlig covid, de har lavt nivå av hvite blodceller som hører hjemme i det medfødte immunsystemet, og så sitter ute i epitelene. Hvis de klarer å komme seg fort igjen, så har de høyt nivå av disse. Alvorlig covid, svak antiviral aktivitet i makrofagene i neseepitelene. Blir de ikke syk, så er dette nivået høyt. Dette er basal biologi. Og dette er enda mer basalt. Hvorfor? Altså, alle... De fleste dyreslag her på jorden har ikke evne til å lage antistoffer i det hele tatt. De har ikke mulighet for å gjøre det. De har bare det medfødte immunsystemet. Ingen skal fortelle meg at han der, karen der, er mindre beskyttet mot alle de mikrobene som finnes i jord. Enn hun som sitter der. Hun som sitter til høyre der, har nok først og fremst i den alderen det medfødte immunsystemet sitter på. Men, dette er veldig rart. Immunologiens far, Metchnikoff, fikk Nobelprisen i medisin for 120 år siden snart. Han sa at makrofagene i det medfødte immunsystemet er orkesterledere i immunsystemet. Og han sa videre at there is at the bottom only one scientific treatment for all diseases, and that is to stimulate the phagocytes. Det er noen som har prøvd å si sånt, men de ble møtt med sånne kommentarer. Dette her har stått på trykk. Dette er direkte avskrift av det som er sagt på Dagsnytt 18. Alle de som vil hjelpe deg å styrke immunforsvaret ditt, er skamløse opportunister. Gjett dem som sa det. Det skal du vite etterpå. Sakte vannes felles sannhet og saklig sikkerhet ut. Jeg som har brukt 40 år av mitt liv til å arbeide med betydningen av medfødte immunsystemet kan jo ikke bli annet enn forferdighet over kunnskapsløshet som gjelder her. Jeg nevnte for afrikanere, hvorfor er de godt beskyttet? I Afrika har de opprettholdt barnevaksinasjonsprogrammet mot tuberkulose. Vi hadde det frem til 1970-tallet. Det ble oppdaget for 100 år siden av en svensk lege at de som ble vaksinert med BCG-vaksin, de ble beskyttet mot en hel rekke andre sykdommer også. Men BCG-vaksin er ingen vaksine. Den aktiverer det medfødte immunsystemet. Det er en immunmodulator, immunstimulator. I denne beskyttelsen, som jeg har kalt en vaksine i går siden, der er ikke antistoff i det hele tatt involvert. Nå er det begynt å bli interesse for det.
BCG-vaksinering gir det som kalles opptrent immunitet, med langvarig, bredspektret beskyttelse mot virusinfeksjoner. Dette står i Proceedings of National Academy of Sciences, så det er ikke sånn bakgårdstidsskrift jeg viser til. Siden har folk som er interessert i dette funnet det veldig interessant å se på det, og testet mennesker. Her er en artikkel igjen fra 2022 som viser at BCG-vaksine gir kryssbeskyttelse mot en rekke andre infeksjoner enn sånn. Her er atresik. Dette er også eksempler på det. Men afrikanske befolkningen, de har opprettholdt BCG-vaksineprogrammet fra barn, så vi avslutter. Italia har aldri hatt det. Ikke USA heller. Kan det ligge noe der? Ville det være interessant for folk som er interessert i immunologi å høre om at en av de mest sikre, veldokumenterte komponentene som aktiverer medfødt immunitet kan hjelpe i beskyttelsen mot korona? Jeg har ikke tatt tiden, men du tar. Du kan ta et par-tre minutter til. Ok. Ja, nå er det jo slik at hvis vi går tilbake, jeg brukte eksempelet med Afrika, fordi at her må det være noe å lære. Du har jo et bilde som skal vise senere i dag, som viser hvordan smitte og dødelighet av covid har vært rundt om i verden. Og der er jo de fattige landene i Afrika, de har jo ikke den sykdommen. Så hvorfor er en så opptatt at de skal vaksineres når den vaksinen de virkelig trenger for en dagligdags problem, for eksempel malaria, de har jo problemer å få finansiert det. Tuberkulose er jo for øvrig en sykdom som tar flere liv enn covid. Hvorfor denne maniske interessen for å få vaksinere alle, også de som ikke blir syke? Depopulation. Her er det noe med mest av sånne som finnes i, og det er disse beta-glukanene. Her kom en artikkel, da midt ute i, could the induction of trained immunity by beta-glucan serve as a defense against covid? Her er det, jeg må være forsiktig, for jeg har utviklet og vært leder for utvikling av en hel industri i Norge for utvikling av dette her. Den industrien er dessverre solgt nå til utlandet, og denne produktet vi har laget er solgt over hele verden til å heve terskel mot infeksjoner av alle tenkelige nye sykdommer. Så det var veldig greit å se dette på trykk 20 år etter at ja. Jeg bare viser et eksempel på effekter av de produktene vi utviklet, og som står beskrevet i patentet fra 2001. De musene som fikk tilført beta-glukan oralt og ble smittet med influensavirus, de ble ikke syke. De tapte litt vekst. Og det var mye, mye bedre enn det som var det eneste middelet da. Det var BCG-vaksin. Det var Tamiflu. Men ikke nok med det. Det viste seg det at hvis en kombinerte disse beta-glukanene med en vaksine, så fikk vi en vanvittig økning av det som kalles antigenspesifikke T-celler. Det er de som husker en infeksjon fra tidligere. De ligger og slumrer, og de blir aktivert når et virus for eksempel kommer og viser seg igjen. Da multipliserer de, og du har full
aktivitet mot det. Så kombinasjonen av det. Er det 90 sekunder? Nei, hvor mange? 45 sekunder. Vi prøvde en gang for 20 år siden, nei, 15, å få finansiering av et forsøk der vi vaksinerte eldre mot influensa i kombinasjon med oralt tilført produkt som vi laget. Fordi vi visste at det som vi gir oralt og aktiverer det medfødte immunsystemet, også forsterker vaksinene. Når du slår av, skal jeg komme med en liten... Men nå er noen nede med bas i penger fra England og bas i Barcelona gjort akkurat det. Etter en protokoll som vi egentlig hadde klar for 15 år siden. Og de har fått det som sto beskrevet i patentet vår. Men den er jo gått ut slik den var. Noen andre eier den nå, men det er i USA. Så det var noe til slutt. Bill Gates, den boka der, fortsatt ensidig satsing på injeksjonsvaksiner. You bet they will. Den er fra mai 2000. Den som står i Lancet nå fra 14. mai, så skriver jeg en kommentar. Forstår Bill Gates og Verdens helseorganisasjon hva pandemien omfatter? Forstår de at den rammer sosialt ulikt? At det ikke bare er vaksinasjon som gjelder? Vil slike aspekter komme med i en sånn plan for oppfølging her? Da blir det ikke så mye penger å tjene som det har vært før. Takk for oppmerksomheten.